Har du hørt han dere dere når man dere Som kommer I fellesferien ned på helgelandet herren Han herren her kjenner deren der Så herren her fikk ansvaret for å ta seg til det der Han herren fiksa alt det deran Han tok det dere og det dere og fiksa herre med han Huset han deren Og den herren blir slaget herren Så si ha det til den deren Den deren med han var smoling til ledan Så det herren bedre enn eksempelvis til deran Så hus det herren At kara som deran den herren som får lag den dere med han Ja, dette Bjørn Barabas fra Panserstudio I sitt rapport om Johnny og Onkel P. Jeg hatt de oppe I Panserstudio. Det var jo en selsom opplevelse, må jeg få lov å innrømme. Noe av det treigeste jeg hatt noen gang I studio, de var jo da opptatt av alt annet enn å gjøre opptak. Dette var forholdsvis hemmere saker, må jeg få lov å si.